tilbake en del kors til Skartun. Skartun, jeg vet ikke om det er et blanding mellom innlegg og skudd, men i hvert fall kampen åpner. Dødballen, og det er vel er det Renković, den gamle måltjuven, som setter inn skåringen for Arendal. Over det, og så blir det skudd fra Kvålen, så skyter. Kinn redde. Tilbake en del kors til Skartun. Skartun, jeg vet ikke om det er et blanding mellom innlegg og skudd, men i hvert fall kampen åpner. Kombinerer det fint inn i 16 meteren, og så skudd, og så er det en bra takling av Morgan Karlsson, er det vel? Ja, bra innlegg mot andre stolpe, og så er det scoring igjen for Arendal. Et strålende innlegg fra igjen. Venstre nesten nå inn i 16 meteren, og så treffer han hånden på en verdensspiller. Og så blåser dommeren straffe, ja, og skyter i mål. 3-0 til bortelaget. Bra straffe fra Jakob Rasmussen. Kommer Ness inn i 16 meter på sitt drivende, så skyter han. Nå skuddet går halvmeteren ut forbi. Nå litt høyere denne gangen, som er slått inn, og så er det farlige sjanse igjen. Og igjen så kommer Arendal til målsjanse. Så skarter hun. Legger tilbake til Nevtul Andersen, så skyter, og det er et bra skudd. Beste forsøket til. Løfter en mot bakre, kommer Kinn ut, og så står de i kø der for å skyte, så det er Renković nok en gang som kommer til